listen to these tracks, bitch. I dag er vi tett på Sørlandsfamilien, så de bor her, så det blir spennende. Ja, vi skal inn og treffe Alexander, så det blir spennende å se om han bor i kjelleren eller om han har et eget gutterom. Ja. Det er alltid interessant. Ja. Og kanskje vi møter søster også. Hei! Velkommen! Hei! Takk! Velkommen! Det er kjekt, fikk seg hånda og greier. Selvfølgelig er det her. Det er kjofta, men det er i dag. Jeg skal på TV som i morgen har det. Jeg ser dere har det, så. Ja. Nei, det var ikke kjent. Har du alene hjemme? Nei, farsan sitter i godstol. Ja, ja. Farsan sitter i godstol. Hvordan er det, Alex? Er han kjekk? Å, hva har hjem? Ja. Åh, hei. Er det et seriøst spørsmål? Ja. Skal jeg svare seriøst på det? Ja, bare seriøst. Godt, det er... Jeg har jo håpet siden jeg ble 16 år at hun skulle ut av huset. Ja, det gjør jeg. Nå er hun snart 19. Bidrar ikke med stort. På bordet fortsatt. Vasker han da? Aldri. Lager mat? Aldri. Nei, ikke opp. Er hun god til å spise mat? Ja, det har vi fått med. Ja, det er veldig mye. Ja, ta ikke ut av oppvaskmaskinen. Jo da. Nå må ikke bare få dårlig PR her nå. Nei da, han... Det er jo litt spesielt med litt sånn far- og sønnerolle da, i forhold til fotballgreiene da. Så vi krangler jo, så filer han fyrk av og til, men han gir ikke så verst da. Vil du vise til Alex hvor holder du til? Ja. Er det gutterom eller er det kjelleren? Opp, ja. Ja, det her er gjesterom eller... Gjesterom, det er ikke så interessant altså. Nei, det her er mye rot innpå, så det er ikke så interessant. Det er mamma og pappa. Og så her er det bildet av pappa snakket om. Han er mega fornøyd med. Første fosning. Ja, her var han 17 år, tror jeg. Utsikt over fosen her. Debuterte han og 17 på landslaget? Ja. Ikke alle landslaget, nei. Alle spørsmålet. Men det er ikke noen tvil om hvor sko det var på. Men tror jeg var det sånn. Det var veldig køpende. Her er da gutterommet. Skal si. Man har hatt da siden jeg var... Hvor gammel er jeg? 14-15 år, tror jeg. Ydmyk veggedår da. Ja, jeg har en liten... Det er litt skryte. Det er spesielt av den skryte. Meg og meg selv. Ja, skryte er plassen. Er det noe du er spesielt stolt over som du har på veggene her? Ja, det er kanskje din der som jeg er mest fornøyd med. Det var... Fikk banens beste mot Portugal i EM-kvaliken i fjor. Så det var ganske artig. Dette er første målet ditt på Rosenborg. Ja, det fikk jeg av. Ikke ordnet selv, det fikk jeg av adressa. Det er mange som lurer på det her, kjempe rundt meg. Har du klippet sammen et bilde selv, liksom, men det har jeg fått da. Men hva sier jentene når de kom inn her? Nei, de er litt forsiktige. Jeg tykk de tør å si så mye om det der. Det er noen som har spurt om det bildet her, de har spurt meg å klippe det sammen. Hvordan lurer du de forbi rommet til foreldrene, egentlig? Nei, det er dem som regel så hilser vi på, altså. Det går gjennom... Men jeg tenkte jo, i forhold til det her, så har du jo... Er det mulighet til å komme seg ut her, eller hvis det... Hvis det er totalt... Ja, det er jo en bra lang stige, tror jeg, hvis du skal klare å komme på... Men vet du, da hadde... Så blir du desperat, så går det og hopper ned på gresset, liksom, og det kan bli... Altså, kjenner jeg det rett, så kunne du fortatt en stige opp på taket, eller føken i meg. Det hadde ikke det kunne fortatt. Hvordan har det blitt etter du... Du fikk A-lagskontrakter i forhold til damen og sånn. Nei, det er flere som har spurt meg blant annet. Bent Sørmo spurte meg i forkant av når han fikk A-kontrakt. Var det mye pågang med damer etter du fikk A-kontrakt din? Sørmo spurte. Har ikke han en dame da? Jo, han gjør det. Han lurte sikkert på. Han har jo litt oppmerksomhetssyk, Sørmo. Så han tenkte sånn sett sikkert. Jeg skjønner. Uskyldig ment. Når er du hjemme rundt av kondomen og sånn da? Du må ha sånn eget. Her blir jævlig støvete du. Her har du ikke vasket. Nei, det har vi ikke... Se her da! Nei, app. Jeg må ikke vise dem! Der har jeg vasket meg lenge! Det har jo ikke skjedd noe her siden du fikk det bildet deg i 2008. Ja, det må vi ta fra. Som du ser. Det er landslagsdrakt da. Du var jævlig god, hvor du gikk fram. Du var jævlig god. Men du var meget bra, liksom?
Ja, det var det. Jeg var jo fra, det var jo sånn uoffisielt EM i Nederland, her i NFN. Mm. Så det var, jeg var bra, men som sagt så begynte jeg å, tekningen begynte å falle ned litt og begynte å vekse, og så det ble litt for mye Øystein Grødum når jeg var til å være en sprinter, liksom, så det var ikke helt bra. Hva tenkte du da først når du hørte liksom, interesse fra Rosenborg? Nei, da spilte jeg jo Nalen da jeg var 14 år og spilte i Strindheim, så da, da var jeg litt, litt usikker faktisk, for at jeg fikk et veldig godt tilbud fra Strindheim. Jeg hadde jo Strindheim både 3. divisjonslag og 2. divisjonslag, mm. og de skulle få trene med juniorlaget hennes og litt sånn, og da hadde jeg veldig bra juniorlaget også, så jeg var litt i tvil, men det var selvfølgelig mye snakk om Rosenborg, og det har vært en guttetrener selvfølgelig, ja, det så det var, jeg tok det valget etter hvert, og det angrer meg ikke selvfølgelig. Ja. For en som er fra Trondheim må det jo være ja. Helt enormt. Ja, det synes jeg. Mm. Når du fikk avlagskontrakten, da var det liksom en drøm så... Ja, det var helt sykt. Mm. Jeg husker sånn i går, det var... Jeg tror det var første tippeliga-troppen min som spilte. Mm. Han var hjemme mot Lillestrøm, tror jeg. Så kom Erik til meg før... Jeg tror det var når vi var på Scandic. Og så sa han til meg at spurte om jeg hadde lyst da, om å bli tatt opp i avstanden. Mm. liksom litt... ja, sånn det... Regnet du hadde lyst til det, liksom. Ja. Og så... Nei, ja, det er selvfølgelig, det er ikke noe tvil om det. Så. Du skulle jo kjørt den at du skulle tenke litt på det. Ja, måtte ta meg noen dager her nå. Ja. Nei, jeg skjønner det. Ja, målene videre. Kopiere far. Ja. Overfor far. Ja, det er det jeg må ha målene om. Så vi slipper dere forbannet sammen. Det går jo hele tiden ut. Så jeg må prøve å gå forbi han. Det er selvfølgelig det som er målet. Ja. Nei, men skal vi sette oss litt ned og så ta oss en god gammel spart? Ja. Tenker dere om det? Sølott, klar for hurtigrunden. Det er. 17 kjappe. Det er, vet du. Du får valgmulighet. Skal du bare si det du tenker på først? Ok. Er du klar? Ja. Gutt eller jente? Jente. Rumpe eller pupper? Rumpe. Ute til fri eller i senga? I senga. PlayStation eller Xbox? PlayStation. Esel eller dromedar? Hæ? Esel eller dromedar? Dromedar. Graffi eller søstrene? Ikke gammel nok til søstrene, så jeg må si graffi. Øl eller vin? Øl. Adidas eller Nike? Adidas. Pizza eller taco? Taco. Tisse eller bæsje? Bæsj. Silikon eller naturlig? Naturlig. Blond eller brunette? Blond. Tove Dyrhaug eller Jennifer Aniston? Tove Dyrhaug. Frokost eller lunsj? Lunsj. Premier League eller La Liga? Premier League. Ansikt eller kropp? Begge deler. Film eller serie? Serie. Godt, takk. Fin inn. Litt smisk der. Tove Dyrhaug. Ja, det var fint da. Jeg ligger den. Nå ligger alt og gjetter. Ja, det gjør du. Nå burde jeg gå opp og skille fra meg her nå. Hva er du glad i kosa? Ja, selvfølgelig. Det er du glad i kosa? Ja, en kosegutt. Det vil jeg si. Har du lyst til å vise deg hvordan du... Ja, vi kan jo Jørgen bli med. Ok. Du er jenta, eller? Nei, jeg er jente, ja. Du er jente. Da er du en elsker, eller er du en dunker? Jeg elsker. Du er en elsker. Det vil jeg si. Jeg må legge deg inn i stedet. Kom igjen. Kom igjen da. Så er du... Ja, skal du være store skjern da? Når du er jenta? Sånn ja. Pleier du på å ligge sånn inn i veggen? Nei, men ligge... Det kommer litt an på, men når vi koser, så er det der liksom. Du er tilgjengelig av stryk. Du er stor, vet du. Du har god rekkevidde. Du føler jeg er trygg nå, ikke sant? Du går rundt hele meg. Du føler jeg er trygg nå. Mm. Hvordan det ligger og vibrerer i rumpa min da? Mobilen gjør noe. Ja, det er mobilen, for å si det sånn. Det er ikke... Men det så godt, dette. Ja, han har jo... Han har jo... Det var nydelig. Jeg tror han har god trening. Takk for oss, Sørlott. Ja. Hyggelig å se rommet ditt. Tusen takk for at du viser oss frem. Nei, viser deg frem. Ikke noe problem. Vise oss frem. Ok. Takk, Gerald. Takk for deg. Ha det godt. Takk for besøket. Ha det bra nå. Ha det. Alright. Da har vi fader meg vært hjemme og Sørlott nå. Bra for å bli det. Ja, kult. Tror det går fortsatt på kveldet der, men... Det var kult det, og kjekk. Det er så kleit, man. Det er så kleit.